Nådige og barmhjertige Gud, du vår kjære himmelske Far, vi takker og priser ditt hellige navn, fordi du er god, og din miskunnhet varer til evig tid. Så ber vi nå om at ordet må få lyde til frihet og frelse, og at vi må få minnes enda en gang den store sannheten at vår Herre Jesus Kristus, din sønn, han ble menneske. Så takker vi for at vi skal få lov å samles her på tross av pandemien som herjer, og ber om at du må være den som har styringen også med den vanskelige tiden vi lever i. Velsign ordet, og la det bli til velsignelse og til fred fra alle som hører. Det ber vi om i Jesu navn. Amen. Dagens hellige evangelium, det står skrevet i Lukas evangeliets første kapittel, vers 46 til og med vers 55. Og vi leser i Jesu navn. Da sa Maria, «Mi sjel opphøyer Herren, og mi ånd fryder seg i Gud, min frelser. For han har sett til sin tjeneste kvinne i hennes fattigdom. Og sjå, fra nå av skal alle slekter prise meg selv, for store ting har han gjort mot meg, han den mektige. Heilagt er hans navn. Fra slekt til slekt varer hans miskunn over de som mottast han. Han gjorde storverk med sin sterke arm. Han spredde de som bar hovmodstanker i hjertet. Han støtte stormenn ned for trona og løfte opp de låge. Han metta de svultne med gode gaver. Han sendte de rike tomhendte fra seg. Han tok seg av Israel, sin tjener, og kom i hug sin miskunn, slik han lova våre fedre, Abraham og hans ett, til evig tid. Hellige Far, hellig oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Nå har vi allerede sunget to salmer som er inspirert av denne Marias lovsang. Det er en sentral bibeltekst i gudstjenestelivet i menigheten. Og det er sant, vi har all grunn til å lovsynge Guds hellige navn, fordi han har gjort storverk for å frelse oss arme, fortapte og fordømte mennesker. Jeg vil sitere enda en salme som er diktet på denne, med grunnlag i denne Marias lovsang. Stå opp, Guds menighet, med fryd. La høres nå basuners lyd. Gi Gud i himmelen æren. Bryt ut og syng, du Jesu brud. Min ånd den fryder seg i Gud. Min sjel opphøyer Herren. Se, all min sorg er svunnet bort. For store ting har Herren gjort. Hans makt har jeg fått kjenne. Han åpnet har sin faderfavn. Hans lov skal høres som hans navn helt inn til verdens ende. Vi kaller det for Marias lovsang, men så står det så enkelt og like fram. Maria sa. Når Bibelen skal omtale og beskrive Guds store gjerninger på jord, så bruker ikke forfatterne store og overdrevne formuleringer. Når evangelistene skal skrive om at Gud besøker sitt folk, så bruker de et nøkternt språk, ikke et ord for mye, og ikke et ord for lite. Marias lovsang. Hvordan ble den framført, tro? Låg der mange måneders øving bak,
og så endelig kom urframføringen, arrangert og velregissert, med et stort publikum til stede, og med en ikke ubetydelig økonomisk gevinst, sånn som vi er vant med at stjernene opptrer i dag. Nei, Lukas han beskriver det sånn at det skjedde spontant og i nærvær av en enkelt person. Maria hadde tatt imot et viktig budskap ifra Herrens engel Gabriel. Hun skulle bli mor til den lovte kvinnens ett, Messias, han som skulle heite Jesus. Og samtidig fikk hun vite at hun hadde en eldre slektning, en som hette Elisabeth. Hun hadde også blitt gravid. Og for Maria ble det et så spesielt tegn at hun bestemte seg for å oppsøke Elisabeth. Så står det litt tidligere i evangeliet at Maria brøt opp i de dagene og skyndte seg til fjellbygdene i Judea. Og så kom hun inn i Zakarias sitt hus og helste på Elisabeth. Det kunne sikkert vært skrevet om en hvilken som helst unge jente. Når Herren besøker sitt folk, så henter han inn alminnelige mennesker. Helt alminnelige. Mennesker som lever under helt vanlige kår her i verden. Når han velger redskaper til å bære fram frelseshistoriske budskap, når han velger mor til den høyestes sønn, så er det den barnløse og gamle prestekona Elisabeth og den fattige jomfru Maria som blir utpekt til å oppfylle de profetiske løftene i Det gamle testamentet. Først Johannes døperen, han som ble Jesus sin forløper. Og 6 måneder senere, Jesus, verdens lys. Gang på gang så leser vi, både i Det gamle og Det nye testamentet, at det er de stille i landet. Enkle, truende mennesker, ofte av simpel og lite påakta slekt, og ifra fattige hjemme, de er det som får kalle. Det som er opphøyt og guddommelig, møter det enkle menneskelige. I forbindelse med Guds rikes komme, så ser vi stadig hvordan Gud unngår å bruke det som er stort og mektig, når vi ser det med menneskelig målestokk i sin tjeneste. Vi møter som sagt det aldrende barnløse presteekteparet Zakarias og Elisabeth. Den ukjente og fattige unge Maria fikk budskapet om Herrens komme til jord. Og snikkeren Josef, han ble Herrens sin stefar. Så hører vi juleevangeliet om hyrder på Betlehemsmarken. Vi hører om ulærde fiskere ifra Galilea, tollere og syndere og synderinner er vesentlige personer i evangeliet. Guds rike er noe nytt og annerledes enn praktfull tempeltjeneste og innarbeidet former. Guds tilbedelse i den nye pakt stiller seg suverent over den teologiske debatten om hvor henne det rette sted er for Guds dyrkelsen, enten i tempelet på Sion i Jerusalem eller i tempelet på Garisim i Samaria. Gud skal tilbes i ånd og sannhet. Elisabeth hadde høyt opp i alder
fått høre at hun skulle få en sønn. Denne sønnen hennes skulle være fylt av den hellige ånd ifra mors liv av, mens han var et foster. Og dette skulle altså skje med ei prestekone som på folkemunne gikk under økenavnet den ufruktbare. Damer som ikke kunne få barn, de ble mobba, så de kunne det i den tiden også. Og det verste var at folk tenkte om henne at Gud hadde straffet henne for en synd hun sikkert hadde gjort en eller annen gang. Så ble hun straffet med at hun kunne ikke få barn. Sånn tenkte folk når de så noen som ikke hadde barn, noen som var født blinde, eller som var spedalske, eller hadde en eller annen sykdom som var uhelbredelig. De tenkte at det var åpenbart Guds rettferdige straffedom. Og så ble de automatisk mobba. Ja, ja. Det var sånne Herren hadde bruk for. Det viser seg at det var nettopp sånne som var lågt ansett i verden som Gud utvalgte seg. Og Maria, hun synger, han støtte stormenn ned fra trona og løfte opp de låge. Maria var også et sånt menneske. Hun kom ifra fattige kår. Hun kom ifra en lite akta by som hette Nazaret, som lå i Galilea. Og ordtaket, det hørte de gang på gang. Når noen prøvde å stikke hovedet sitt opp, så kom ifra Nazaret. Kan det komme noe godt ifra Nazaret? Hun har forstått, nei, slett ikke. Likevel, Herrens engel, han kom ned nettopp i Nazaret og besøkte Maria og fortalte at den hellige ånd skulle komme over henne, og hun skulle føde et barn, og det barnet skulle være hellig, og det skulle kalles den høyestes sønn. Jesus, frelseren. Dette hadde hun fått hørt. I tillegg, som sagt, så hadde hun fått hørt at Elisabeth, kanskje hun var tanten til Maria. Hun var i alle fall en slektning, bodde nede i Judea, i nærheten av Jerusalem. Hun hadde fått vite at hun av alle var også med barn og ventet en sønn. Og da skyndte Maria seg nedover. Om hun gikk alene eller om hun hadde et reisefølge, det står der ingenting om. Det betyr svært lite i den store sammenhengen. Så kom hun og bankte på døren. Ytre sett et ganske så hverdagslikt møte, men likevel en situasjon fylt til randet av guddommelig under og åndsfylte. For allerede når engelen var og snakket med henne oppe i Nazaret, så hadde Herren gjort storverk med sin sterke arm. Allerede ved unnfangelsen så hadde Jesus blitt menneske. For i unnfangelsen så skjedde det som der står skrevet på latin, oppføre den plassen inne i bebudelseskirken i Nazaret, der de antar at bebudelsen skjedde. Da står det på latin, verbum caro hic factum est. Verbum, det forstår vi, det betyr ordet.
Haro betyr kjøtt. Factum est betyr ble. Hik. Det betyr her. Her oppe i Nazaret. På den plassen. I unnfangelsen. Ble Gud menneske. Å oppføre inngangsdøren i bebudelseskirken, der står hele Johannes 1,14 sitert. Man kan ta det på latin også, så lærer vi litt latin. Verbum caro factum est et habitavit in nobis. Det betyr ordet vart kjøtt og tok budskap jo oss. Hikk, altså her. Så banker Maria på. Elisabeth kommer ut, og de helser på hverandre. Vi får anta at ikke det var noe pandemi der nede da, så de fikk helsa skikkelig på hverandre. Så står de der, ei unge jenta og ei gammel dame, og representerer hver sin frelseshistoriske epoke. Den eldre Elisabeth, om 3 måneder skulle hun bli mor til den siste store profet i det gamle testamentet, og den unge Maria skulle om 9 måneder bli mor til mellommannen for den nye pakt. Midt i det enkle og dagligdagse fornemmer vi Guds sine store gjerninger og åndens vise ledelse og nærvær. Det blir et møte på skriftens grunn. Både Elisabeth og Maria utveksler løfter og profetiske utsagn som gjenspeiler den frelseshistoriske betydningen deres sønner skulle komme til å representere. Det er tydelig at begge to hadde vokst opp i tradisjoner, og de var det ikke så mange av, men de hadde vokst opp i tradisjoner der Guds ord ifra det gamle testamentet representerte noe mer enn tomme religiøse framføringer. De levde i håpet på Guds hellige løfter. Bibelsitater de kunne utenat, opplevde de nå ble virkelighet. Så står det noen vers før dagens tekst, og det hendte da Elisabeth hørte Maria helsa henne. Da sprang barnet i livet henne. Elisabeth ble fylt av den hellige ande. Og det er verdt å legge merke til hva Bibelen forteller om et sånn et bittelite foster. Barnet som Elisabeth bar på, det skulle jo bli en røst som pekte på Jesus. Allerede mens han var foster, mens han ennå var ubevisst om sitt kall, så ser vi hvor nøye han sin person henger sammen med Jesus. Når Maria kom inn og helste, så gjorde fosteret sånne bevegelser i livet til Elisabeth, at hun ble overbevist om at den lille unge jenta som kom her på besøk nå, hun bar på Herren i sitt liv. Hun bar på den evige kongen i sin livmor. Og det som ble stort for Elisabeth, det var at et sånn et bittelite millimeter stort Jesus foster var Herren. Og da forstår vi at Johannes, han ble budbærer før Jesus, allerede før han selv var født.
Hvilket også innebærer at når Johannes pekte på Jesus og sa, «Se, det er Guds lam som bærer verdens synd», og når han sprang i mors liv, når Elisabeth møtte Maria som bar på Herren, så forteller det at det var ikke noe Johannes hadde kommet på selv, at han skulle vitne om Jesus og si at han er Guds lam og Herren. Det var Guds hellige ånd, så med si allmakt utvalgte fosteret som skulle heite Johannes til sitt redskap allerede når Maria steg inn døren til Elisabeth. Så står det om Elisabeth. Hun ropa med høy røyst og sa, «Velsigna er du mellom kvinner, og velsigna er frukta av morslivet ditt. Hvordan kan dette hende meg, at mora og Herren min kjem til meg? For sjå, da lyden av helsinga di nådde øyra mitt, da sprang barnet i meg av fryd. Sel er hun som trodde, for fullenda skal det verta som er sagt henne av Herren.» Elisabeth hadde heller ikke kommet på dette av seg selv. Det var den hellige ande som inspirerte henne til å kalle Jesus for Herre. Og det er litt fint å ta med seg nå i dag at dette er den første Kristusbekjennelse som vi har i det Nye Testamentet. Elisabeth, prestekona. Og det bekjente hun altså før Maria hadde fortalt noe som helst om hva hun hadde opplevd. To personer møttes altså i Guds navn, og så var ånden midt imellom dem. Så ropte altså, eller sang Elisabeth først, Guds ord. Så står det, da sa Maria, «Mi sjel høglover Herren, og mi ånd fryder seg i Gud, min frelser, for han har sett til si tjeneste kvinne i hennes fattigdom. Og sjå, fra nå av skal alle slekter prise meg selv. For store ting har han gjort mot meg, han den mektige. Heilagt er hans navn.» Maria hadde altså opplevd det som det står om i salme 40 i det siste verset. «Jeg er arm og fattig, men Herren vil tenke på meg. Du er min hjelp og min frelser. Min Gud, dryg ikke.» Herren hadde tenkt på Maria i nåde, og derfor sa engelen Gabriel til henne, «Du har fått nåde, jo Gud.» Samtidig som hun hadde blitt tildelt en spesiell velsignelse som den eneste kvinnen i verdenshistorien, «Velsignet er du blant kvinner.» I egentlig forstand var hun Guds mor. Samtidig så må vi ikke glemme at enhver kristen har del i en tilsvarende nåde og har samme ære som Maria. Hvis vi leser i Efeserbrevets 3. kapittel, vers 17, så står der rett ut, «Ved trua bur Kristus i hjertet vårt.» Maria ser dette. Dette Guds frelses historiske budskap som apostlene bar ut i verden. Hun ser dette i sin ånd.
Hun fornemmer at innholdet i hennes tjeneste for Herren, det har betydning for alle slekter. Det har nådd helt opp her til Norge. Og når hun lovsynger, så er ikke det en selvsentrert lovsang. Hun stanser ikke her med det personlige aspektet, men fortsetter med å prise Gud for hans frelsesgjerninger, som igjen betyr at han er trofast mot de løftene han ga til fedrene. Og så sier hun videre ifra vers 50. Fra slekt til slekt varer hans miskunn over de som åttast han. Han gjorde storverk med sin sterke arm. Han spredde de som bar hovmodstanker i hjertet. Han støtte stormenn ned ifra trona og løfte opp de låge. Han metta de svultne med gode gaver og sendte de rike tomhendte fra seg. Han tok seg av Israel, sin tjener, og kom i hug sin miskunn, slik han lova våre fedre, Abraham og hans ett, til evig tid. Så det store med Maria budskapsdag er altså det at han, den mektige, han hvis navn er hellig, han bøyer seg ned til syndige mennesker, og så har Gud besøkt sitt folk her i Nazaret. Han representerer den frelsen som Gud har gjort i stand, så det står i Lukas 2,31, for alle folks åsyn. Et ljos til åpenbæring for hedningene, og en herligdom for Israel, folket ditt. Det var Simon. Og det er klart at når Gud nå var i ferd med å åpenbare sin arm, midt i menneskeslektens historie, sånn han sa han hadde lovt, så måtte bare Maria erkjenne sin egen ringhet. Og det skulle bare mangle at ikke det også skulle gjelde når Gud gjør sitt storverk i ditt og mitt hjerte. Når Gud ved sin hellige ånd og ordet, som er levende og virkekraftig, gir oss troen, da flytter Kristus inn. Meg arme fortapte og fordømte menneske, gjør han til sin bolig. Så sa Maria, når engelen var i ferd med å forlate henne, «Lat det gå meg som du har sagt.» Det som var umulig, det som var ubegripelig med tanken, det at Gud bøyer seg ned for å ta bolig i et syndig menneske, det skjer bare ifølge Guds ord ved troen. Du som har tog imot Jesus og tro på han, du har mye å takke Gud for. Alt er hans verk. Alt er nåde. Nåde over nåde. Uttrykket nåde over nåde, det kan vi sammenligne med hvis vi skal fylle melk opp i et spann. Så er vi jo vante med å være forsiktige så ikke vi spydler noe så det renner ut av. Ikke tømme for fullt så det renner over. Men Guds nåde, den er sånn at det renner over. Vi kan nesten si på fint at Gud spydler med nåden. Og så har han gjort storverk i ditt liv, du som tror på han. Han har gitt deg syndenes forlatelse. Det er det største av alt. For med syndenes forlatelse fyller der liv og evig salighet. Noen kjenner seg avmektige
og strever med syndene sine og selvbildet sitt. Noen kanskje, føler kanskje den dag i dag sånne fordømmende bemerkninger og blikk, som mange av de utstøtte i Israel måtte tåle hver gang de viste seg på torget. Om når du skulle være berørt av Guds røst igjen, og kjenne at Herren kaller, så fikk Elisabeth nåde til å uttale et fint og vesentlig ord. Sel. Sel er hun som trodde. Det viktigste øyeblikket i en synders liv er når Gud er nær. Når han kommer og vandrer med deg på veien. Når han begynner å tale vennlig til den som er utstøtt. Den som er utrøstelig eller motløs. Det er mye motløse nå blant folk. Mye ensomhet. Ikke minst nå i koronapandemiens voldsomme restriksjoner og smittevern påfunn. Den som har et knust hjerte, la ikke det bli noen tomme ord når vi bekjenner syndene i begynnelsen av gudstjenesten. Den som har et knust hjerte, og som arbeider og strever med sitt gudsforhold. Vi skal få lov i ydmyghet og takknemlighet å få låne ordene av Maria. Riktig nok ikke sånn direkte legemlig, men «Sjå, jeg er Herrens tjener eller tjenestekvinne. La det gå meg som du har sagt. La ordet bli levende. La det få gjøre sin virkning. Vis oss Jesus, han som ble løftet opp på et kors, sånn at vi kan få se på han, sånn som de så på slangen i ørkenen, og bli frelst. Ære være Faderen og Sønnen og den Hellige Ånd, som var, er og være skal, en sann Gud, høylovet i evighet. Amen.